Her er en kort intro til Aportio Netbinds 12.2 Opphørsvindu. Det tar ei stund å starte opp Netbinds, det er mye som skal kjøres inn før de starter. Det første du bør gjøre når du har fått Netbinds til å starte, det er å gå på Tools options. Da ser du at det er mye å velge mellom her, men du går bort til Så ja den kaffekoppen, og så velger du Maven her. Der ser du at det er flere ting i det skillearket. Så går du på indeks, og så velger du never. Fordi <coughs> eh, NetBeans, sånn som det er nå, det bruker mye tid på å indeksere eh, Maven mens du sitter og jobber. Du vil bare skru av. Det er ikke noe å ha. Programmet vil fungere godt uten det. Indeksere Maven, så tar det tid å gjøre ting inni her, og du vil også bruke opp eh, ressurser. I nettverket. Så For å lage liksom det første, første prosjektet ditt, så trykker du på den brune mappa der med plussen på. New Project. Og Så velger du Java with Maven, Java application. Next. Så gir du det prosjektet ditt et navn. Prosjektet kan inneholde mange filer. Vi skal stort sett bare holde oss til i fil her. Vi kan gi det prosjektnavnet Testing... 3. Ja, Det fantes fra før, så vi kan kalle det for testing 1234. <laughs> så ser du at det legger seg i de dokumentmappene på datamaskinen. I ei mappe der inne i dokumentene som heter 'Netbeans Projects'. Så Der vil du finne igjen det Java-prosjektet der. Det andre tror jeg ikke vi trenger å tenke på nå i starten. Og så tror du Og Da bygger den opp de tingene du trenger for å lage deg et prosjekt som vil fungere. Så Det første er da, da, trykker på 'source packages'. Så går du opp på den mappa der. her, og Så høyreklikk du å trykke 'new J-frame form'. og det, det vi holder på med her, da, det er å lage oss et vindu som vi kan bruke som vis visuelt til å, å legge inn kontroller og sånt i. Det er ganske viktig, det navnet du gir. Den klassen klassen Java-klassen her, her her for for det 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 er er den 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 du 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 bruker hvis du skal kjøre dette fra ledetekst. Så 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 navnet på den Java. som som kjøres når du kjører programmet. Så vi kan jo kalle den for testing testing da. Da Finish. Da ser du at her borte så blir det liggende fil som heter testing 1, 2, 3, Java. Og den grå firkanten som er inni her, det er Liksom vinduet som du kan putte kontrollere oppå. Så Hvis jeg går bort hit, sant, så kan jeg bare dra klikke og dra kontrollere ut i, i her. Du kan f.eks. dra inn en label bare ta den og dra den inn sånn. En button, dra den inn sånn. En uh, en taxbox sånn, hvis du bare skal bruke liksom, ett vindu. Men hvis du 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 skal skal ha flere liksom flere ting i I i i det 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 vinduet ditt, du skal løse flere oppgaver, så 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 fant jeg ut ut. at, at ja, men kan kan bruke tab-pane som står her her her. oppe. oppe er tabulator-samt. ser den den jo bare hvit ut. Men tar tar et og og drar det inn og slipper det inn slipper får du opp du kan fortsette å å å dra inn i den der. Pass på at, eh, det tar litt tid seg til å og treffer et. Du ser at jeg bommer nå, men der treffer jeg. Og så kan jeg ta enda en penn eller sånn, så jeg kan tre oppgave der. Hvis jeg da trykker helt øverst her, så kan jeg dra den ut og endre størrelsen på den. Og det er fort gjort å endre navnet på tabben der. Det er bare å høyreklikk sånn, og ta er tekst oppgave igjen. Samme det. Okay.